Jeg er jo fra Oslo, syns Oslo er en fantastisk, hyggelig by. Men jeg må innrømme at jeg syns det er blitt litt skummelt. Altså, Oslo er blitt en skummel by. Det er masse umotivert vold Masse umotivert vold i den byen her. Bare på vei ned hit i dag så slo jeg ned tre-fire stykker. Helt umotivert. Det var ikke helt umotivert, de hadde på seg Crocs. Hvis ikke du er motivert, så blir du faen meg motivert, ass. Altså. Men det er skummelt. Jeg kom hjem der jeg bor, da sto det en torpedo på døra mi. En sånn svær jævel med noen ekkel tatovering opp bak nakken hans. Jeg så at han ringte på hos meg, så jeg gikk bort og så spurte. Jeg sånn, 'Hei, du, leter du etter noen?' 'Ja, jeg leter etter André Gjerman. Kjenner du han?' Og jeg ble dritstressa, jeg visste ikke hva jeg skulle si, så jeg sa 'Nei, jeg er her og leter etter han, jeg også'. <laughs> så, ble, så ble jeg stående og tørrprate med han Pedal. <laughs> det var i og for seg kjipt, men så kom naboen min. Da ble det stress. Men før han rakk å si sånn 'Hei, André', så sa jeg 'Der er han', og så banka vi naboen. Det er et litt skummelt område. Jeg trodde jeg hadde gjort et kupp. Helt til jeg fant ut at rett over gata der jeg bor, så er det to spits med 300 narkomane. Det er 300 narkomane i én bygård. Det sto det ikke noe om i det prospektet når jeg kjøpte den leiligheten. Sto for så vidt treroms leilighet på Torshov med spennende utsikt, men Det verste er kanskje de ordentlig slitne narkomane som henger i parken rett utafor der jeg bor. Det er noen ordentlig nedkjørte karer. altså... De gutta her har brukt hele livet sitt på å dytte gift inn i kroppen. Og allikevel så har de sånn langt, flagrete hår. Det er urettferdig. Akkurat når jeg kommer, så går de rundt sånn. Jeg kom ut her, jeg kom ut her forleden, og da sto han der sånn med full av roingknekk. Og så så han meg, og så begynte han å le. Det er Ikke fem kroner til balsam, jeg, kamerat.